Nå skal jeg sitere det ordet, sånn som det oftest blir brukt. Og nå må jeg bare spørre dere, har dere noen gang her oppe i Kolsmo diskutert skapelsen? Og lenge, og lang tid Gud brukte på å skape jorda. Det er veldig ofte det er diskutert. For noen mener jo at det skjedde på seks dager, og så hvilte på den syvende dagen. Og andre mener at det skjedde på millioner av år. Og du vet, begge kan jo ikke ha rett. Og så blir det diskusjon, og det blir skikkelig angpått. Jeg har faktisk sett av og til i sånne diskusjon som noen har begynt å grite, altså. Det blir så irritert og sure. Og når folk skjønner det at noen begynner å bli irritert, så er det noen som skal prøve å rode ned. Og vet du hva de ofte pleier å sitere? Så siterer de akkurat dette bibelordet her. Ja, men sier de der, vi må ikke glemme at for Herren så er en dag som tusen år, og tusen år som en dag. Har dere hørt det sitert sånn? Hva er det egentlig de mener å si da for noe? Det er det at det er Gud, om det skjedde på en dag, eller om det skjedde på tusen år, det har ikke noe å bety for Gud. Er det ikke det de prøver å si? Men nå må jeg bare spørre deg. Står det her i dette bibelordet at det er ikke så nøye med dagene for Gud? Om det skjedde på en dag, eller om det skjedde på tusen år? Det er ikke det som står der. Det som står i dette bibelordet er faktisk at for Herren så er en dag som tusen år, og tusen år som en dag. Er det ikke det som står? Og nå må jeg bare si det, nå skal jeg være åpen og ærlig og si hva jeg mener. Jeg tror det som det står. Jeg tror til og med skapelsen som det står. Så vet jeg det også. Det vil si at jeg tror det skjedde på seks dager. For det er det som står. Og så gidder jeg ikke å bruke energi på å diskutere det. Så forandrer vi en gang. Og så tror jeg det at Gud mener at når han teller dager, så teller han altså en dag som tusen år. Og tusen år som en dag. Og jeg skal si deg en ting. Det ordet der, det har vært nøkkelen til å se så mange ting når det gjelder de profetiske tiderne som vi lever i. Og nå skal jeg ta fram noen veldig enkle eksempler for å vise det som jeg sier. Og det første vi leser om i Bibelen, for Gud er faktisk opptatt med dagene. Han kunne jo bare skapt verden og lagt det bare flyge. Han kunne jo det. Men det første Gud gjør, det er faktisk å inndele dagene i syv. Altså i uke. Vi leser jo det i skapelsens beretning. Han jobber først litt den dagen, og så jobber han litt med neste dag. Han kunne jo like godt ha valgt 10 dager. Han kunne jo det. Eller han kunne ha jobbet i 100 dager, og så tatt en lengre periode fri. Men det Gud gjør, er at han arbeider i 6 dager. Er det ikke det? Og når han har jobbet der i 6 dager, så tar han fullstendig fri på den 7. dagen. Og det er ingen tvil om at den 7. dagen, den er helt annerledes i forhold til de andre dagene som har vært. Det står det om den 7. dagen at det var en hviledag. Og den dagen, den velsignet han. Og det står at han helliget den. Altså skilte han ut i forhold til de andre dagene. Og at han på en måte hvilte den dagen, altså på den 7. dagen. Og nå skal jeg si deg noe som har blitt så utrolig klart. Når det gjelder denne verdenshistorien, ifra begynnelse til slutt. Nå skulle jeg gå ned til tavlen, men vi får ta den i morgen. Skal jeg prøve å skisse opp en del ting. Men når det gjelder verdens historie, hvis du leser
Bibelen og tro Bibelens tidsregning, så viser det seg nemlig det at ifra Adam, altså det første menneske, så går det ca. 2000 år, så kommer vi til Abraham. Og hvis vi går ifra Abraham og går 2000 år frem, så kommer vi til Kristus. Det vil altså si at det går ca. 4000 år ifra Adam og til Kristus. Og i dag lever vi altså i slutten, altså i 2009, er ikke det riktig, etter Kristus. Det vil si at det har altså gått, sier jeg noe galt nå, eller? I 4 år siden. 2010. Ja, 2010, ja. Ja, ja. Det går ikke å få det med seg, sier jeg. 2010, ja. Ja. Jeg stopper i kanten og lyver, vet du. Ja, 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 men det er godt. Men 2010, det vil si altså ca. 6000 år. Og nå skal jeg si dere en ting. Jeg er aldri i tvil. Jeg er helt overbevist at snart så kommer verden til å gå inn i den syvende dag. Og det kommer til å være en dag som skiller seg fullstendig ut ifra de foregående. Og vet du hvordan den dagen begynner? Den begynner med at Jesus, Messias, kommer ned til denne jord, setter sine føtter på oljeberget. Oljeberget kommer til å revne. Og så kommer han tilbake som konge for Israel. Er du klar over det at når Jesus skal tilbake til denne jord, så skal han regjere ifra Sion, altså ifra Jerusalem. Og det skal han gjøre altså i 1000 år. Hvorfor kalles det egentlig 1000 års rike? Det er jo merkelig å kalle et rike for 1000 års rike. Det hadde vært merkelig hvis kongen her skulle kalle det for 50 års rike, hvis han skulle regjere i 50 år, eller 40 års rike, det har jeg hørt noen som riker. Men det er altså ett rike som blir kalt for 1000 års rike. Og det er altså når Jesus skal regjere som konge i denne verden, ifra Sion. Og nå skal vi lese litt ifra profeten. Nå skal vi ta og lese hva det står i Bibelen. Da kan det stå i profeten Zakarias, eller Zakaria. Vi tar og lese et bibelord der. Nå må jeg bare spørre alle dere som sitter der. Følger dere med for hva som skjer i Midtøsten i dag? Hæ? Det er taus forsamling her, fordi det er bare man sier noe feil, vet du. Ellers er de helt taus som har vært før. Hæ? Hvis vi går tilbake 100 år, så kan jeg bare si at Israel, det var ørken, det var sump, det bodde nesten ikke mennesker der. I løpet av 100 år, så bodde altså 6 millioner jøder i Israel. Og mange bodde i Norge. Jeg har ikke peiling, men jeg vet det er ca. 5 pluss, er det ikke det? Millioner. I løpet av 100 år, kan du forklare hva som har skjedd for noe? Så bor det altså over 6 millioner jøder i Israel. Og det har skjedd nå. Plutselig så har de liksom blitt vekket opp i alle de områdene der de har bodd. Og så vender de tilbake til landet sitt.